this cold world. Thought you had another one and caught up with old girl. I feel like it's over. Something's calling to get over. God morgon och good day. Idag far vi äntligen till New York. Så idag blir en resedag. Klockan är 6:30. Ska sätta mig och redigera lite. Men herregud, jag gläder mig. Guttarna kommer sig fram, sätter sig på. Inte sätter sig, men funnit sig. Funnit sig till rätta, fick någon snapp av dem. Men de var så trött att de la sig ganska tidigt. Jag förväntade att de skulle vara våken nu, men det var de inte. Det såg ut som de la sig i sån 8-tiden. Så, jag gläder mig, då kommer jag. Herregud, äntligen i dag. Idag må det gå. Give me a minute, nah, little bitch can't let you finish. And that's right, I need commissions on my. All that song she got for me, all that shit I gave her free. And I want it back, da ska jag checka ut hotellet och komma till flygplatsen. Klockan är bara lite över 8. Flyget går ju 10:40. Så jag har god tid på mig. Jag ska få i mig lite mat. Och så, oj. Och så in på flygplatsen och bara komma in så att jag vet att allt är Gucci. Det är det viktigaste. Remind you with that little reef. So classic that ass so fat it look natural it's not. I talk bullshit a lot. No more fuck shit, I'm done. Damn right I'm the one. Damn right I'm the one. Coming back, she's so candid. Då har jag kommit igenom passkontroll. Så nu är det bara upp. Och så... Ja, jeg bare setter seg på flyet. Nå skal alt være good, så skal finne en plass som kan spise. Og så skal jeg bare være på flyplassen. Sett det rett opp med liten, sånn at jeg vet at det rekker. For det er viktig nå. Så jeg skal se på tavla her. New York 10:40. New York 10:40. F-58. Let's go. Da har vi kommit igenom passkontroll. Så nu är jag hämtat baggen och så tar en Uber in till byen och bara möt gutten. Åh, äntligen. Thank you for choosing to be our airline that is like partnership. Hi. Det var rätt att med. Ja. Okej. Okay. Ja, det hade varit väldigt fint om du hade satt dig fram på en lejlighet. Ja, men jag tyckte det stod. Vi måste gå, alltså vi faktiskt en sån brasilianer som bodde rätt med för oss. Ja. Nydlig fyr. Men stod det inte det? Nej. Tusen tack för att du var här. Ja, kom till the crib. Nu kör vi. Okej. Det är ganska bra. Det var sånn. En ting å ødelegge med en gang. Ja, men det. Her har vi stua, som har en oppblåsbar seng her. Perfekt. Oi faen, det var jo stor. TV da, ikke. Nei, ikke ha på lyd. Følg med nå. Det er to sekunder. Faen, det var jo nice. En TV som vi ikke får på nett. Ok, det må vi prøve. Ja. Fremdrekt. Her, okay. Kan du se, vi har vært og handlet mye, så det står masse i her. Åh, fy! Tenk på det der. Er det dere som handlet det øverst også, eller? Nei, det var han. Ja, det var han ikke. Ikke å tenke på det. Det her, jeg må bare, det her, beste vannet i verden. Er det det? Mhm. Ok. Ja, liquid det. Ok, ja, her. Her kan vi se. Ikke på det øverst. Nei, der. Boom! Her har vi altså badet. Det var jo greit, det. Ja. Bra dusj! Det tar 5 minutter før det blir varmt. Ja, det er typisk amerikansk do. Om å ha det på. Det er vifta med her. Ok! Her har vi soverom. Fy faen! Det var jo bra. Jeg kjente det kan være varmt der. Fy faen, vi...
våkna sikkert en gang i natt og trodde jeg skulle dø av varme. Dette, vet du. Ja. Men har du fått den av? De der ovna, nei. Men vi har fått på... Fått på kaldluft. AC. Ja, det er bra. Så der? Kriven vår. Det var jo en bra kriv. Det eneste som er dumt er at ifra kjøkkenet og til rommet vår og badet, så ja. Er det ingen internett. Ok, ikke, du må sette der. Eller last ned sitt ja. Fra, kan vi si. Herifra. Her stopp nettet. Derifra. Her jeg står, der, no internet. Ok, så der er nett. Ja, det er men det går bra. Men vi chiller jo der. Ja, det er jo der det skjer. Og her har du på en sånn oppblåst pakke. Ja, det var den jeg... Den var chill. Ja, den han sa den skulle være bra. For jeg synes det er bra at jeg er her i stua, for da kan jeg sette og redigere og ikke avbryte liksom hvis jeg... Så er det ganske bra... Hva faen? Ja, det er god plass. Ja. Spiste. Ja. Nesten en hel pizza og ganske mange donuts. Ja. Og så var vi så jævlig slitne at vi bare lå på sofaen uten å si noe. Ja. Og så søvner vi klokka 8:30. Ja. Så er vi til klokka 7. Ja. Fann, da ser dere lenge. Jeg våkner klokka 2:30, så hadde du søvet i 6 timer. Ja, ja, da begynte du nesten å bli jeg gud, egentlig. Jeg kunne gått opp da. Jeg våkna svett i ræva, for det var så varmt i det rommet. Tenk at dere har klart å søve på det rommet. Skulle drekke vannflaske vi hadde der. Ja. Det var faen meg nesten, det brant meg. Det var så varmt. Jeg våkna faen meg, altså da han drakk, så ser jeg han stod på kne i sengen, og så er det bare... Og jeg bare sånn, geidre. Da ble det ganske redd, faen. Jeg har sett Empire States of Billings. Vi har sett Times Squares. Så kan du se to av... Ja, så vi har sett alt. Ja. Ja, men det er ikke sant. Det er bra jeg kan komme litt sånn informasjon. Fy faen, det var mye folk der. Ja. Altså, det, vi måtte gå... Jeg gikk med inn i fengen i rumpehøret på Anselme, så jeg kunne liksom, ikke møste han. Ja. Favoritttingen din. Rusina. Okay. Nå blir jeg... Hva er det jo faen med sour strips? Det skal jeg ha. Skal jeg rope deg? Fruit Loops. Skal jeg rope deg? Bare... Amerika! Åh, alt der er så godt. Det er sånn jeg ser på vann. Det der. Oh my days. Rice Krispy Treats. Åh, det her må vi prøve. Chatta til en annen video. Link nede i... Shoutout. Der var Ludvig i morges når jeg og han skulle kjøpe frokost. Så spørte hun damen om hvordan eggene skulle være. Med han bak deg gjorde. Det var hvordan eggene skulle være. Så satt han sånn her. Can we get them scrambled? Yes, I've been used to being used like this. Ain't no difference, I'm immortalizing my thoughts. Praising most life for protection over my most prized possession. Talking about my chandeliers at a 6.7. Handing out point settings to my dad, homie, mother's praying they feel better.